Velkommen til NRK. I dag skal vi snakke om Knut Arilds skjebne i den norske regjering. 2. november vil bli en trist og en trist og mørk dag for Norge. For enten så taper vår kjære Erna-regjering, eller så mister vi en evig legende, en person som like legendarisk som Gislevoss til NRK. Og hans navn Knut Arild Hareide. Så Niklas Naper, hva syns du om hva som skjer i Norge 2. november? Hvordan skal du overleve til Halloween? Jeg syns det var veldig hyggelig egentlig at han blir president i USA. Å ja, syns du det? Ja, altså, han en transseksuell dame, så han vet ikke helt hvordan han snakker, men... Ja, men det problematisk, fordi... Altså, Knut Arild han en levende legende. Alle husker noen sexsingel sin, og Knut Arild og Siv Jensen hadde et forhold. Jeg tror fortsatt de har det, for Siv Jensen har ikke noen mannfolk, og jeg tror liksom Knut Arild henne har en ting. Så tenker han kanskje grunnen til at Knut Arild Hareide ikke vil gå inn i regjering med Siv Jensen? Det jo fordi de har et hemmelig forhold, og for å holde det forholdet skjult da, så må de holde en avstand til hverandre. Og derfor er Knut Arild skal liksom spille det spillet da. Man skjønner da, oi, kommer han der, så kommer folk begynne å trekke linjer. Men jeg, Knut Arild, jeg ser den linjen. Jeg ser forholdet mellom deg og Erna Solberg. Jeg er ikke Erna, hun er noen andre, men du og Siv Jensen. Og det går bra, jeg bare kommer ut om Knut Arild, dessutom. Hun er 60, og du er en pedofil, men det går bra. Så... Hva har du lyst til å si om det, Niklas? Jeg håper bare alle sammen tør i morgen. Ja, jeg håper bare at de stemmer på Erna. Jeg vet ikke, jeg vil ikke miste Knut Arild Hareide. Nei! Ikke Knut Arild! Nei, ikke han! Og det vel ikke en dag som gisler oss! Jeg tror at hvis Knut Arild Hareide går ut av regjeringen, så vil han ta over USA, og så vil han bombe verden, og ta over verden. Og så vil han la alle feminister leve. Du, rolig. Knut Arild, han er ikke Obama. Han er ikke Obama, altså Obama var jo egentlig Osama bin Laden i kostyme ansatt av George Bush. For George Bush gjorde 9-11, og så ansatt han Obama, altså Osama bin Laden, som Obama, sa ok, Osama bin Laden, hvis du gjør 9-11, så blir du president. Obama sa, yeah, I want it. Så derfor men jeg tror ikke Knut Arild, jeg tror ikke han Osama. Eller kan det være at Knut Arild Hareide har en tilknytning til Hitler? Og så har egentlig norske regjeringen ansatt han av Hitler. Men for å skjule identiteten, det er hemmelig som å Knut Arild gjøre noe. Er ikke det ganske godt poeng, Niklas? Ja. Det er logisk, så jeg tenker at vi må begynne å tenke på hva er grunnen til det her? Er det politikk? Er det Siv Jensen? Eller er det tilknytning til Hitler? Eller har det noe med Obama og Osama bin Laden å gjøre? Eller er han en hemmelig spion av Trump? Det er egentlig det store spørsmålet. Men vi takker for at du så på denne NRK-sendingen her, og håper at dere lærte noe nytt politisk. Ja, dette var Kristian Kulseng og Niklas Naper om Knut Arild Hareide sin løsrivning fra regjeringen.